Ja, det er femte bord da. Jo, mor. Ja? Det er vel best å få alt i hus. Det er femte bord da. Kom heller hit og hjelp meg. Var det 20 du sa, din Pilatus? Akkurat ja, det sa jeg, og jeg mente det også. Det var ikke det som kvartet en spritkannaplass, kanskje? Jo, det var det. Jeg så det. Gjorde du? Tenk jo om du gjorde det. Så var det deg, da. Jeg? Kom, vi skal vri ned sånn på deg. Så, ikke slik kjefting. Bli litt så godt på hverandre, så er det gjort. Å, de lus! Har ikke så titt sagt at når folk hører oss, så skal vi være helt stille. Folk! De bruker kjeften selv, i alle fall på oss. Sa du noe, Halvor? Ja, jeg? Nei, det må være den Peder som snakker. Hæ? Har ikke sagt et stengsens ord? Din fisslesny, du er der. Du får ta fram den, og ro moren og søsteren i land, du, Henrik. Vel. Kjekten skal jeg bruke selv. Vel. Og hør her. Du kunne kanskje klare en ærfuglestek til middag, du. Ikke lov å skyte ærfugl nå. Jeg vil så gjerne ha ærfuglestek. Ikke lov å skyte, har jeg sagt. Ærfugl er godt. Ja. Jo, det er godt. Fratter dere ned og kommer i land.